Hei, jeg heter Tommy Selland Larsen. Jeg går på restaurant og matfag på Tangen. Det var egentlig, jeg skulle egentlig bli bilmekaniker da. Og så har jeg egentlig alltid likt å lage mat. Og så var det en uke før jeg skulle sende inn søknad. Så kom pappa, du har jo alltid likt å lage mat. Hvorfor prøver du ikke det? Og så tenkte jeg litt på det, og da tror jeg egentlig jeg traff akkurat det jeg ville. Det er liksom, jeg må alltid gjøre ting. Det er greit å sitte stille. Og da blir det liksom å kunne gå på kjøkken hele tiden og gjøre noe. Og ja, det er liksom, jeg finner roen min her, selv om det ikke er noe ro. Det er egentlig det å kunne uttrykke seg selv. Jeg føler det å få den følelsen at du mestrer og kunne finne smaker og få det til å se fint ut på tallerkenen. Og det er liksom, jeg føler, det er egentlig det eneste sånn ordentlig jeg kan. Og da blir det liksom at det blir noe jeg vil leve for, egentlig. Det er, når jeg legger opp en rett og det ser bra ut, smaker godt og alt bare passer sammen, da er det er dagen min. Da er jeg fornøyd. På onsdagene så produserer vi til restauranten. Så på torsdagen så har vi restaurant. Så da legger vi opp denne her og serverer gjester da. Og så har vi sånn masse produksjon til kantina, baguetter og supper. Og vi har jo egentlig alle folkene her. Men jeg ser liksom at det må være litt selvstendig å kunne ta ansvar. Det er da du egentlig kommer litt høyere. Og du må liksom alltid ville gjøre noe. Være en aktiv person og være glad i å få ting fullført. Og være kreativ egentlig. Kunne finne ut hvordan du kan legge til en rett, hva som passer sammen og smaker og syn og egentlig alt. Så jeg føler egentlig alle passer inn her. Jeg vil reise rundt, lage mat, og bare lage mat så er jeg fornøyd, egentlig. Jeg vil bare prøve å bli best mulig. Og bare lage mat. Alt jeg vil.